samma som man kom då. Nej. Ja, det är så här. Tack. Ja, riktigt. Jag vill prova det. Det är bra. Kanske har det. Nej, det är bra då. Nej, sånt. Då har du inte vågat det. Hent armen,
Her gjør armbar. Hit. Løft opp. Der. Rull ut. Gå over. Side control. Sett I gang. Back jump escape from back control. Grip armen. Siste vi skal gjøre I dag sidespark. Nå skal vi stå. We're going to do the side kick. That's the last one today. Så skal vi gjøre. We're going to do the standing side kick with the front leg. Så vi I counseling. Det vi skal gjøre å løfte forreste kne og fot skrått ut til siden. 45 grader, 45 degrees. My body remains the same. I lift my foot up. When I lift my foot up, I tilt my right heel forward and I use my hip and I kick. So, Superman. Up hip to hip. So now I'll show you a stående sidespark med forreste ben. En. Hold garden sideveis. To. Tre, fire, fem, seks, syv, åtte, ni, og ti. I pelsen med vårt mikro maga så går vi nå rett på slide up. We're going to go straight to the slide up side kick. Så jeg holder kroppen min sideveis. Ha føttene pekende 90 grader. Tærne peker den veien, toes pointing that way. Men kroppen min fortsatt der. Så sparker jeg sidespark og lander. Pass på at den her gjør sånn når vi sparker. Her. En gang til. Slide up, side kick, og land. La oss gjøre noen. En. To. Tre. Fire.
Me. Put a crunch in spot here. T. Okay. Sister. Go on the side, see the spike, step inside big. So high. Yes, shift the guard. Løft det bakste kneet opp, vrir foten 90 grader, vrir videre og sparker og lander. Så det blir sånn. Hit. Her. Så la oss gjøre det gående sidespark sammen. En. To. Tre. Fire, fem, seks, får du punch, syv, åtte, ni, ti. Vi kommer til å stoppe der. Hvis noen har noen spørsmål, så kan dere komme med det på chatboksen. Neste helg så fortsetter vi. Vi gjør ferdig våpen på oransje. Og så kjører vi blått. Så får vi se om vi rekker, men det er viktig å være veldig, veldig nøye før en sortbeltetest. Ok? Så,